beskjed. Ingen tomme seter å oppdrive når Yusuf Kones fanklubb byr på fotballfest i bydelen Yopogon. Chelsea reste en grand ekip. Rosenborg er en petit ekip, n'a pas de pression. Really good to have some fan club, and they are my first supporters after Trondheim, of course. Uavgjort smaker som seier i Abidjan. Feiringen smaker det trekkfull av, og bør snarest bli pensum blant kolleger på Lerkendal. Det er fett!